Da skal vi ønske velkommen til dagens gjest, vi som har sprunget gjennom lokalene her fra sin egen kvartalspresentasjon og rett inn i studio her hos oss. God morgen og velkommen, Jan Kjelland, sjef i Capsol Technologies. Ja, tusen takk. Med navnebytte, for sist du var på besøk hos oss, så var det CO2 Capsol. Nå har det tweaket litt på brandet. Ja, vi har det, og alle kalte oss for så vidt Capsol, det gjør de nesten enda. Ja. Men det skyldes jo at vi utvikler en teknologibase, og da passer navnet bedre. Og CO2 er ikke noe bra å ha som fornavn uansett, men det er en annen sak. Det er noe vi skal ha mindre av, som dere jo jobber med. Lisensierer ut teknologi altså på karbonfangst i konkurranse med Aker og andre. Ja. Et marked som vi jo har sett basert på Akertann også vokser veldig. Dere snakker jo også om alle jernene som er i ilden, og dere snakker om at dere nå vil rykke opp på eliteserien på børsen, og dere vil opp fra Euronext Growth til hovedlisten, skjønner jeg det riktig? Ja, det er riktig, altså. Og dette er jo, det har jo ikke vært noe mål for selskapet, men et resultat av det vi driver med. Og det har jo, vi har sett at alt vi driver med vokser alle veier, og på et eller annet tidspunkt kommer vi til å ende på hovedlisten. Og det har det også vært for styret vårt og sagt vi gjør det som skal til. Så vi konverterte til et ASA her i forrige måned. Så vi har gjort alt arbeidet som vi er kvalifisert for hovedlisten. Så det som gjenstår nå er å gjøre om til IFRS og lage et prospekt. Og dette vil skje første halvår neste år, gitt at ikke noe fundamentalt skjer i markedet da, men det er den planen vi jobber etter. Og vi ser jo også at aksjonærer som investerer, for eksempel i Aker, veldig mye internasjonale. Og de er ikke så interessert i å investere i oss når vi er på growth-listen. Nei. Så dette er... Så for å treffe litt sånn investeringskriterier, så er dere nødt til å ha det formelle der på plass da? Ja. Altså, vi synes det er gøy da, at vi gjør det på grunn av vekst, ikke sant? Men er det sånn at dere blir kontaktet av internasjonale investorer som i utgangspunktet kunne tenkt seg å investere i aksjen? Ja, vi har hatt en del, og særlig overskrids, som sier at de har en begrensning der. Men igjen, de kontakter oss heller ikke så lenge vi er på Euronext Growth. Men vi har fått klare signaler på at vi må bevege oss til hovedlisten, for det er der de har sine mandater, der kan de investere. Og vi tror også generelt sett at da vil vi få en mer volum i aksjen, omsetning og så videre, så vi følger med positive ting. Dere har jo, hvis jeg kan kalle det en sånn kapitallett modell, dere skal ikke bygge eller eie anlegg selv, dere lisenserer ut teknologien og gjør jo en del ingeniørarbeid og sånn. Det skulle utgangspunktet i hvert fall gjøre det enklere å finansiere virksomheten. Men kan du si litt om det da, hvis folk nå tenker at det begynner å bli bra fart i CO2-fangstbransjen, kanskje dette er interessant å investere i? Hvis du ser på kontantbeholdningen da, fra nyttår, så har den jo kommet ganske mye ned fra 85 millioner ned til 23 nå utgangen av tredje kvartal. Når dere nå samtidig sier at dere vurderer en opplistning, betyr det at her kan det komme emisjoner både for å få inn mer investorer og kapitalisere opp selskapet, eller? Det har ikke vært på agendaen enda, og det skyldes at vi ser at nå begynner inntektene å bli høyere enn utgiftene. Vi var nesten der i dette kvartalet, og når vi gikk på Euronext for 2 år siden, da hadde vi et håp om at det skulle skje i 24. Nå er vi ganske trygge på at det skjer i 24. I det vi la frem i dag, så vil vi ha økt kontantbeholdningen gjennom neste år, gitt det vi har kontrakterte inntekter. Men det kommer jo mye mer. Men det har vi ikke inkludert i det, så sånn sett har vi vært konservative i den planleggingen. Men samtidig er det jo, så vi er godt ikke godt kapitalisert, men vi er kapitalisert til å levere på den forretningsplanen vi har i dag. Men så ser vi jo, og vi må jo monitorere markedet. Altså, er det et booming marked hvor det er fantastiske muligheter, så må jo vi ta en diskusjon på det. Ja, handler det da om at for å ansette flere fagfolk og altså ha større kapasitet rett og slett, eller? Ja, det er hvis vi skal begynne å ha utekontorer. Vi er nå godt rigget for dette med USA, og vi ser på dette med Midtøsten. Skal vi ha andre utekontorer? Skal vi begynne å bygge noen av disse anleggene våre på spekk? Da vil vi jo komme i en situasjon, og styret vårt er jo alltid der. De vedtar jo ikke et prosjekt hvis det ikke er inntekter knyttet til det, som gjør at vi ikke kommer i en skvis kapitalmessig. Men dere vurderer å gå fra dagens modell hvor dere bare selger teknologien til å faktisk bygge anlegg selv? Da? Nei, ikke bygge anlegg. Vi vil ha flere av disse Capsol Go-enhetene som gir oss gode inntekter, og det i seg selv er en god business. Men for å skalere opp hele til å bli et internasjonalt selskap, så vil vi nok vurdere det, men
Vi er i en situasjon hvor vi er egentlig fornøyd i dag. Vi ser at vi bikker over i positiv kontantstrøm, og det synes vi er morsomt etter å holde på i 2 år. Det hjelper på. Hva er forretningsmodellen? Får dere betalt en gang, eller får dere lisensinntekter? Eller hva er bytteforholdet? Hva er det dere gjør, og hva er det dere får? Godt spørsmål. Altså, dette tilpasser vi klienten vår. Noen av de ønsker å betale når de tar investeringsbeslutning. Bli ferdig med oss, liksom. Få betalt dem. Det er også andre modeller som vi diskuterer, som med en sånn royalty-modell, at de betaler 1 eller 2 euro per tonn fanget. Da tar jo for så vidt vi også en risiko, men det vil jo gi oss 20 års kontantstrømmer. For oss er jo det også en veldig interessant modell. Det er jo rene IT-selskapet med software as a service. Men hva betyr, altså nå har jeg sett at karbonprisen har gått fra 20 til 80, og mange vi snakker om, de sier at vi er nødt til å ha karbonprising, hvis ikke så går ikke dette her. Men hvordan går forretningsmodellen for dere når karbonprisen går fra 20 til 80, og kanskje enda høyere? Hvordan påvirker det deres inntekter? Det er jo veldig positivt, for det er flere da som må beslutte å starte med karbonfangst. Og vi ser jo dette med den European Border Tax som kommer nå. Den har jo trigget av en rekke industrier som sier at nå må vi planlegge. Sementindustrien, som vi har sett en formidabel vekst i, de sier jo at hvis vi ikke gjør noe nå, og det tar jo 3-4 år før prosjektene er ferdige, da er vi out of business. Vi må tilpasse et økende skatteregime, avgiftsregime, sånn som her i Europa. I USA er det jo annerledes. Der blir det belønnet for å fange CO2. Og dette blir jo mer morsommere, for da får vi, hvis vi klarer å lage prosjekter som vi får CO2-en i bakken for mindre enn $85 per tonn, så tjener vi penger. Og det er derfor det markedet er så fryktelig interessant. Ja, for jeg si litt nå, apropos, jeg så dere har fått 3 sånne feed-kontrakter med sementselskaper i USA. Det, som vi snakket om sist, dere har jo dette biogassavfallsanlegget i Stockholm som dere har fått kontrakt på, men hvordan skal dere klare å konkurrere inn i USA da? Ja, det er jo penger å få selvfølgelig hvis man leverer, men det er jo store aktører som Chevron, Exxon og nå med Equinor på slep som skal fange CO2 i USA med CF Industries og Yara-konkurrenten. Klarer dere å komme inn der som teknologileverandør? Vi gjør det, men jeg har bakgrunn fra olje- og gassindustrien. Jeg ville jo aldri gått til USA hvis jeg ikke hadde en sterk partner. Du er nødt til å ha sterke partnere, enten alle de du nevner, Chevron, Exxon, og så videre, Oxy, eller noen prosjektutviklere. Du klarer ikke det som en liten teknologileverandør. Du blir borti dette her. Du må ha noen bodyguards til å hjelpe deg inn. Og det er også noe av vår satsing, at vi skal gjøre det med, sånn som vi har en avtale med GE for eksempel. Dette er et type selskap som vil kunne hjelpe oss i de markedene. For det samarbeidet med de med gassturbiner for å fange CO2. Samme Siemens også. Dette er globale aktører som vil hjelpe oss til å få den nødvendige kredibiliteten i disse markedene. For vi kommer jo dit som noen ukjente nordmenn. Vi må ha noen som sier at dette må dere høre på, dette er bra. Så GE Vernova, dette nye grønne spin-offen til GE, er liksom deres billett inn i USA sannsynligvis? Nei, det har vi ikke konkludert, men innenfor gassturbiner er det. Og de er jo verdensledende på det, og det vil være innenfor dette gassturbinmarkedet da. Men ellers har vi jo flere selskaper vi nå er i gode diskusjoner med. Så vi kommer til å gjøre det alt hva vi gjør er egentlig en partnermodell, hvor vi tar med disse, enten om det er engineering-selskaper eller om det er større leverandører av utstyr. De skal jobbe sammen med oss. Og det er jo en del av den modellen vi tror i hele industrien må samarbeide, for det er en verdikjede her. Vi fanger, noen skal kjøre, noen skal transportere, og noen skal putte i bakken. Disse aktørene må samarbeide for å få ned kostnaden. Vi er nødt til å gjøre det. Når dere kaller det capsule technologies, hvilke teknologier er det dere har? Ja, det vi har egentlig, vi har disse små, mindre enhetene som vi kan kjøre rundt. Vi har 2 av dem i Europa nå. Vi har signert med Sumitomo for en til. Vi kommer til å få dem i Fjernøsten og USA etter hvert. Det er en operasjon i seg selv. De er litt spesielle i design, baserer seg på dette med denne kjemiske prosessen kaliumkarbonat. Så har vi hva vi kaller en end-of-pipe-løsning, hvor vi rett og slett har en løsning hvor vi kan knytte oss på et eksisterende anlegg, som passer egentlig for alle industrier. Og så har vi denne som går på dette med gassturbiner, som er veldig spesielt.
dette er et segment hvor ingen egentlig har kommet opp med en god løsning. Og det er den vi har utviklet nå. Så da har vi egentlig tre hovedblokker innenfor det vi kaller teknologiene våre, som er det vi driver med. Vi driver jo kontinuerlig innovasjon. Vi lærer fra prosjektene våre, og vi er en liten organisasjon. Jeg tror alle hos oss jobber med innovasjon. Hvor mange ansatte har dere? Vi har nå 22, kommer til å være 25 ved slutten av året. Og jeg ser for meg en økning på Oslo-kontoret, men først og fremst på kontoret ute, sånn som i USA og andre steder vi ønsker å etablere oss. Vi ønsker å være nærme kundene våre. Dere har jo et samarbeid med GE, men kan dere få noe drahjelp her hjemme? Da? Vi har jo nok av gassturbiner ute på sokkelen som oljenæringen nå er i fin fart med å legge ut kabler fra land for å bli kvitt. Men kan dette komme fort nok til å erstatte noen av disse elektrifiseringsprosjektene? Nei, egentlig ikke. Jeg tror flere har elektrifisert allerede. Så det er ikke så veldig mange av disse turbinene igjen. Det står kanskje en på Kårstø og en på Mongstad, liksom. Det er det. Men et av de prosjektene vi har med GE er faktisk å ha turbiner på en plattform på UK sokkel, produsere elektrisitet offshore, putte CO2 rett ned i bakken og levere utslippsfri strøm inn på nettet. Fantastisk spennende prosjekt, og de som er prosjektutviklere ser at dette er noe som kan copy-paste rundt hele verden. Så vi gjør det litt annerledes enn i Norge. Vi vil eksportere strøm fra sokkelen til land, ikke den andre veien rundt. Ja, for det er masse gassturbiner ute på plattformen fortsatt? Massevis, og disse er store utslippere. Det er de som er vanskelig å få gjort med på norsk sokkel, og klart de trekker vanvittig med strøm fra nettet, skal de elektrifiseres. Vanvittig med strøm. Kan du si noe om de største investorene dere har, om det er noe annet enn penger og et ønske om å redde verden som gjør at, er det noen som kommer med noe teknologi etter dere, eller hva er bakgrunnen på de største aksjonærene? Bakgrunnen på de største aksjonærene er vel at det er veldig egentlig Oslo-basert område, aksjonærer, typisk selskap som er i tidlig fase. Vi tror også at en del av det vi må få til for å virkelig nå ut, at vi må gjøre på sikt noe med aksjonærbasen vår. Vi må få inn internasjonale aksjonærer inn på aksjonærlisten. Det er en viktig del av hvordan vi anses som selskap. Så dette er et kan du si, et lokalt norsk selskap i dag. Vi har noen svenske og noen utenlandske, men aller fleste er investorer som tror på dette vanvittige markedet, og håper at det skal gi uttelling, selvfølgelig, i verdistigning og så videre, at vi gjør de rette tingene, tar de rette grepene. Og det har vært veldig lojale hele veien. Er Bergen Carbon Solution komplementær, eller er det en konkurrent? Er det overlappende teknologier? De gjør noe annet. De lager et produkt av CO2. Så de er på en måte i fasen etter at vi har fanget det. De bruker CO2 til å lage noe som jeg forstår ligner litt på type grafen, da, som er et spennende produkt, men de er ikke i konkurranse med oss. Vi kjenner de godt og håper jo at de får til det de driver med. For det er hva du kan bruke CO2 og type grafen til er jo veldig fascinerende. Veldig fascinerende. Men så CO2 er jo en input til masse kjemiske prosesser. Og vi ser at noen av kundene våre, vi holder på å lage nå food grade CO2 i Tyskland for en av kundene, for de ser på anvendelse av CO2 industrielt i matvareproduksjon og så videre. De ser ikke dette bare som et avfallsprodukt. Med noen og 20 ansatte som øker, da, men likevel, dere har aktivitet selvfølgelig masse mot europeiske kunder. Skal inn i USA. Jeg ser dere også jobber med å etablere noe i Midtøsten med et energiselskap der nede. Ja. Klarer dere å prioritere alt samtidig her, da? Ja, vi gjør det, men det er jo vi jobber mye, for å si det sånn. Og vi ser det at vi hele tiden er et veldig behov for mer folk. Og med økende grad har vi nå gjennom siste kvartal også engasjert leverandørindustri i Norge, engineeringselskaper til å gjøre en del av disse studiene. Samtidig som vi har blitt mye mer effektive selv. Og så har vi også blitt ganske kyniske på en del av de henvendelsene vi får, som er mer sånn, kommer dette til å skje da? Nei, dette skjer ikke på 10 år. Vel, da legger vi det litt til siden. Så prioriteringer også er en veldig sentral del av det vi driver med. Fokuser på de store prosjektene, fokuser på de store kundene, fokuser på det som er nært i tid. Finnes det et karbonprisingsnivå der liksom det tar av for dere?
Hvor høyt må den ligge da? Jeg tror jo at det som norske politikere sier, øker til 2000 kroner per tonn, da vil mange av de store utslipperne i Norge starte med en gang. Det kommer til å gjøre... Som vel målet i 2030, eller hva det Ja, 2030. Forrige Høyre-regjering la opp til, og ser ut som Arbeiderpartiet og Senterpartiet følger opp. Ja, det vil jo gjøre det, for da tror jeg både vår teknologi og andre teknologi vil bli lønnsomme. Da vil man få det til. Og jeg tror spesielt da i Norge er jo det meste av aktiviteten ligger jo langs med kysten. De store utslipperne da vil hive seg på med en gang. Hva tallet akkurat er, vet jeg ikke. Men jeg tror for vår del vil vi helt sikkert klare dette med hele verdikjeden for en CO2-avgift på rundt 1200 kroner da. Nå har vi sett kvoteprisen i år snuste jo på 100 euro da du var på besøk her sist. Likevel, vi har jo sett europeiske politikere både fra Storbritannia og innover EU begynne å skyve på en del klimatiltak for det begynner å svi. Er det noe fare for at dette kvotemarkedet i EU at ting kan bli skjøvet på der, rett og slett fordi politikerne synes at det begynner å svi litt for mye på velgermassen, som gjør at dette prisnivået som dere i bransjen trenger, også blir skjøvet litt ut i tid, eller? Det blir jo en spekulasjon. Vi ser jo ikke det enda. Vi tror jo ikke det. Vi ser tvert imot at sementindustrien er kommet veldig kraftig. Vi tror de som produserer silisium, de må gjøre noe, for de kommer ikke unna kull. Så vi tror det er en del industrier som er på allerede, og da klarer du ikke å stoppe de prosjektene. Men det er jo klart at det er jo interessant å diskutere modeller. I USA blir det belønnet, og det er jo kjempegøy. Blir belønnet. Kommer sjekken fra Uncle Joe. Ja, det er jo, så det blir jo gøy, og da hiver de seg rundt. Og vi ser også hvor det andre land hvor du har mer styring av næringen, hvor det blir bare sagt at nå skal vi. Så vi ser jo ikke dette som en trussel for det vi driver med det hele tatt. Til slutt, Jan, det at dere ønsker å nå komme dere opp på hovedlisten, det er jo en del krav som kommer med, som du nevnte IFRS blant annet, men har dere nok friflyt i aksjen og alle de andre kravene som må til utover det rent formelle med ASA og IFRS-regnskap? Og når er det dere planlegger å få dette til? Vi har første halvår. Ja. Og vi det har jo vært en utfordring på Euronext Growth, liten likviditet, ikke sant? Og vi skjønner at likviditet kommer med aktivitet, men det er ikke akkurat det hjelper det heller. Så vi må få mer traction på dette her, vi må komme mer ut, vi må synes mer. Så dette er jo når styret vårt sier at dette er ikke et mål, men et resultat, så legger jo de ganske store krav på oss som ledelse at nå må vi få til dette med få newsflowen, få dette ut, få omsetning i aksjen, gjør det at du på en måte, vi føler at det er rettferdiggjort en plass på hovedlisten, men dette er vi trygge på nå. Skal vi følge spent med på det, så venter vi apropos på en første transaksjon for dagen i Capsol-aksjen. Så kanskje det blir mer fres når vi kommer dere over på hovedlisten. Jan Kielland i Capsol Technologies, tusen takk for at du kom til oss rett ut fra kvartalspresentasjon. Vi er straks tilbake.